skal jeg vise deg hvordan jeg har laget denne jakka her, jeg i alle fall. Og den laget etter ullskjortemønstre i boka til meg, Ingrid, Sy med Ingrid. Og eneste jeg har gjort annerledes å forkorte mønstret litt. Og det angrer jeg litt på, for da ble det litt sånn litt kortere enn jeg egentlig hadde tenkt. Men i tillegg så har jeg lagt til en ekstra lomme og lommeklapper. Og ja, så jeg lærer deg alt kjempenøye i denne videoen her, steg for steg. Og hvis du trenger enda flere tips til andre oppskrifter i boka for eksempel, så burde du sjekke ut Sy med Ingrid Ingrid sin Facebook-gruppe. For der er det skikkelig masse bra folk som gir tips og triks og svarer på spørsmål. Og inspirasjon. Så det første jeg må gjøre da å tegne av mønsterdelene. Og de finner man jo på dette mønsterarket. Jeg skal bruke dette ullstoffet her. Jeg tror det kommer til å bli så fint, litt sånn jakkeaktig. Ikke sant, Alfa? Har du løpet tid? Når man har tegnet av mønsterdelene på papir, så klipper man det ut i stoff. Og da er det viktig å følge alle markeringene. Det er to streker, det er liksom bakstykket, der blir jeg klippet hakk. Og så, ja, bare klipp ut alle delene. Her ligger alle delene ferdig klippet ut. Jakka består av et bakstykke, to forstykker, ermer, mansjetter der nede. Og så har den lommer. Jeg klippte to lommer i stedet for bare en lomme. Og så er det kragestolpe og krage og knappestolpe. Nå skal jeg begynne å sy sammen alle delene, og det jeg har gjort før det for å gjøre det klart, å stryke flisselin. Det jeg og Alfa har gjort før det, å stryke flisselin på mansjettene, knappestolpen, den kragestolpen og selve kragen. Og det for å stive opp de delene sånn at de blir sånn stive og fine. Ikke sant? Jeg starter med leggene på enden av ermene. Og her har jeg laget hakk der hvor det var markert for legg. Og nå bretter man de over sånn. Sånn at de hakkene ligger kant i kant. Og så bretter man dem tilbake. Og så fester jeg det med en nål, og så syr jeg over der. Og så gjør jeg det samme på den. Nå som de leggene er sydd, så skal splitten sys. Og da pleier jeg egentlig bare å overlokke rundt hele. Du kan også sy det sydd. Og da mens overlocket er mensen ligger sånn her, så det kommer meg gjennom mens det er rett. Og etter det så bretter man den bakover og syr den på plass. Når skuldersømmen er sydd, så syr jeg enda en søm oppå her. Og det både for at jeg synes det pynter og blir ekstra fint, og for å gjøre det enda sterkere i skuldrene. Så skal jeg nåle fast ermet i ermeåpningen. Og disse to hakkene her, som jeg har klippet ut etter mønstret, de markerer bakstykket. Så de skal festes på bakstykkedelen av genseren. Så da starter jeg i hver sin ende, den enden og den enden, og så bare nåler jeg meg bortover. Så syr man langs knappenålene. Så gjør man det samme på andre siden, og grunnen til at jeg ikke overlocker før jeg syr den sømmen her, det fordi jeg liker å overlocke underveis, og ermene de presser jeg liksom mot skulderen, så da kan jeg bare overlocke de sammen etter at de har sydd. Men hvis du ikke har overlockmaskin og syr zigzag, så vil jeg bare gjort det sånn med en gang før jeg syr alt sammen. Så syr man en sånn toppstikning, som det heter, her også. For å stryke og pynte. Den her ble skikkelig fin, så det blir liksom sånn her også. Da var den sydd. Og det ser så proft ut, synes jeg. Man får de toppstikningene på. Begynner å skje ting her. Så nå er ermene. Ermene er sydd på, men de mangler den sømmen under her. Siden den er bua i kanten her, så skal det være en splitt. Og derfor
så overlocker jeg på hver sin side av denne her, sånn at jeg kan sy splitten og presse alt fra hverandre, i motsetning til ærmene, hvor jeg bare trengte å presse alt samlet bakover, for da kunne jeg bare overlocke de samlet. Så det neste nå, overlock hver sin side og sy de sammen. Da har jeg sydd derfra, hele veien ned, og så stoppet jeg ved den knappenålen der, for der skal splitten starte. Så på slutten, så der var splitten her, så presser jeg på samme måte som der hvor det sydd sammen, men den skal sys sånn her etterpå. Så skal mansjettene sys, og da starter man med å brette de dobbelt sånn her, og sy derfra og ned, og derfra ned. Etter at hjørnene klippet, så vrenger man den og presser. Og grunnen til at man klipper hjørnene fordi da klarer man å vrenge de helt sånn ut, sånn at de blir sånn skarpe og krispe hjørner. Så nåler man mansjetten til ermeåpningen, og her så legger jeg den kant i kant der, og så opp sånn at når jeg lukker jakka, så vil den gå over sånn. Da var den sydd på, så nå brettes den ut. Og så skal jeg presse den og brette denne kanten inn og legge på plass. Nå den presset og nålt fast, men før jeg syr den, for nå skal jeg sy sånn at den sitter helt fast langs kanten. Men før jeg gjør det, så her har jeg lyst til å ha trykknapper. Og så tror jeg det blir litt for tykt å la trykknappene gå gjennom alle lagene. Så mens jeg har tilgang til bare det ene laget, så fester jeg trykknapper på innsiden her, sånn at de ligger der. Jeg skal bruke disse her fra Prym, kjøpt på en sybutikk. Det får man tak i overalt. Og så i tillegg så skal jeg bruke den klemmegreia. Og så følger jeg egentlig bare bruksanvisningen. Det fulgte med. Jeg husker liksom aldri hvilke deler som hører til hvilke, men når man leser på den her, så er det ganske greit. Og så klemmer man trykknappene på plass. Eller jeg har omstemt meg, jeg kommer til å sy den sømmen der først, før jeg setter i trykknappene. For jeg vil jo ha sånne her knapper synlig fra fremsiden, sånn at ikke de bare ligger inni her. Så jeg skal bare mose dem på plass og satse på at det holder, selv om det er ganske tykstoff. Ok, da var mansjetten sydd, og jeg har sydd toppstikninger rundt hele, selv om man egentlig bare trenger å sy den kanten der. Og nå skal det festes trykknapper. Og grunnen til at jeg har den på er bare for å se at det ikke blir for liten rundt holdeneddelen mitt. Så cirka der, så jeg fester uansett trykknappene der og der på denne delen, men så blir de cirka så langt inn da, på den andre. Først markerer jeg hvor de hullene skal være, og så lager jeg dem, og så knepper jeg på trykknapper. Jeg bruker den tangen her til å først lage hull. Så bytter jeg til disse to her for å feste resten av knappene. Og så klemmer man på plass mellom der. Og så gjør man det samme med andre siden, og da har jeg funnet ut cirka hvor de møter hverandre, og så skal man bruke disse to til å feste de. Da var mansjettene sydd på med knapp. Neste nå er å sy på knappsåpen, og den har jeg klar her, ferdig med flisselin. Så da legger jeg den rett mot rett, og syr den fast nedover her, på begge sider. Når den sydd langs hele her, så bretter man den ut, og så presser man sømrommet. Vanligvis så presser jeg sømrommet fra hverandre, men denne gangen her presser jeg sømrommet mot knappstolpen, sånn, fordi etterpå skal den være gjemt inni sånn. Så derfor så presser man den veien.
Det var strykjern varmt. Når den presset mot den siden, så overlocker jeg langs den ytterste kanten der. Og hvis du ikke har overlockmaskin, så kan du bare sy zigzag. Nå når den overlocket, så bretter jeg knappstolpen bakover sånn, og syr langs der. Og da skal jeg sy liksom på linje med det som skal bli oppleggskanten etterpå. Når den sydd, så klipper jeg hjørnet litt nærmere. Pass på at man ikke klipper over sømmen bare. Og så skal det vrenges og presses. Og da når man vrenger det, så blir på en måte oppleggskanten også med bakover. Så når den vrengt, så bretter man den kanten sånn at den ligger over sømrommet. Og presser hele veien. Og samme her. Presser den kanten. Hele veien. Så skal knappstolpen sys fast. Og det liker jeg å gjøre fra fremsiden. Fordi da har jeg mye bedre kontroll på hvordan den sømmen blir. Så selv om det er liksom åpent her, så legger jeg den sånn at denne siden er opp i symaskinen. Og så syr jeg langs den ytterste kanten. Der. Innerste kanten. Og i samme slengen så legger jeg opp den bunnen også. Jeg syr liksom fra kragen opp her og hele veien rundt og tilbake igjen til neste krage. Nå er ikke jeg tom for underråd midt i den lange sømmen som jeg holdt på med. Legg opp og knappestolpen. Da det bare å spole opp den i da. Da var knappestolpen sydd og lagt opp nederst. Så nå det kragen som skal på plass, og lommene. Kragen syr man ved å legge de to kragedelene rett mot rett, og syr derfra opp dit, hele veien bort og ned. Så alle kantene unntatt den nederste. Når den sydd, så klipper man hjørner, både her og her, og så vrenger og presser man. Da skal jeg fortsette på denne jakka her. Og jeg skifter ikke antrekk 100 ganger i denne filmen her, men det har brukt så mange dager på å lage denne jakka. Fordi det skjer så mye i mellomtiden. Men nå vi jo midt i kragen. Og planen å sy på den på helt vanlig måte. Og jeg har kommet ganske langt, skal vise dere. Her skal jeg sy toppstikninger, og så skal jeg sy på disse to etterpå. Så nå bare fast forward til toppstikninger. Der var de på plass, superpene. Så nå skal man liksom legge den her som en slags burrito, hvor man legger den først. Så legger man kragen inni, og så legger man den andre opp og sånn. Pass på at det ligger helt riktig, og så nåler man fast og syr derfra, opp dit og ned. Da var den sydd og klippet hakk i, så da skal den vrenges ut. Ok, nå jo kragen sydd, og jeg dreit meg litt, fordi egentlig så burde jeg ikke sydd den toppstikningen før den sitter på her. For nå skal jeg sy den på, og da må jeg liksom åpne den, legge den kant i kant, og så sy den fast. Og da kommer jeg liksom ikke helt til ytterst. Så det jeg tror jeg skal gjøre nå å bare sprette opp toppstikningen langs buen, på begge sider, før jeg syr den fast. Så ikke gjør det.
sy fast før toppstikning. Da har jeg sprettet opp langs den der, så jeg skal bare sy den på nytt etterpå. Og nå skal denne festes til halsutringen din. Og det første jeg gjorde var å klippe et lite hakk midt på midten. Så jeg delte den i to, og så klippte jeg et hakk der midten var. Og så gjorde jeg det samme her, sånn at jeg vet hvor jeg skal plassere kragen. Så da legger jeg den kant i kant med hakket, og så nåler jeg fast innsiden til halsutringningen her. Nå er denne suppa. Den ligger liksom sånn mens man syr, og så ser man at det er en krage. Bare den siden der er suppa da, ikke den andre. Så det som skjer nå er at man presser, først presser, og så presser man den kanten, eller bretter den inn og presser, og så legger man den over sømrommet på denne måten her, og så syr man langs hele. Da er den nålt fast, så nå skal jeg sy langs den kanten her, og egentlig da rundt hele da. Men siden jeg har sydd toppen fra før, så starter jeg liksom bare i svingen, og så syr jeg meg ned og bort. Da kragen på, og den ble så nice. Så da er det egentlig bare lommer og trykknapper nedover her, som er igjen. Nå holder jeg på å hakke lommene litt. Det første jeg har gjort er å gjøre dem 4 cm kortere. I tillegg så skal lommene mine ha lommeklaff. Altså en sånn greie som man ligger utenpå sånn her. Og for å finne ut målene på dem, så tar jeg egentlig utgangspunkt i selve lomma, og bruker bredden på den, sånn at lommeklaffene blir like brede. Og høyden til lommeklaffene skal være en tredjedel av lomma. Så da måler jeg lomma. Den er 17,5, ja, cirka 18 cm. Så da skal lommeklaffen være 6 cm høy, pluss sømrom. Så da klipper jeg ut 7 cm høy, og like bred som denne. Alfa har spist litt på målebåndet mitt. Da har jeg klippet ut 4 lommeklaffer. Så legger jeg 2 og 2 oppå hverandre, rett mot rett, og syr hele veien rundt. Så klipper man hjørnene og vrenger og presser. Da var lommeklaffene klare, og selve lommene. Jeg har bare overlakket rundt, så det første jeg gjør nå er å brette ned den øverste kanten, ca. 1,5 cm, presse og sy en søm langs den nederste kanten. Når den øverste kanten er sydd, så bretter jeg den til baksiden, og så bretter jeg inn kanten og presser rundt hele. Nå som de er presset bakover, så skal de festes på jakka. Og den ligger klar her, så da finner man bare ut hvor man vil plassere de. Det så ganske nice ut da. Ta med denne her for å se cirka hvordan det blir. Ja. Og når man har plassert dem, så syr man dem rett på. Starter der, ned dit, bort dit og opp. Da var lomma sydd på rundt her, så nå skal den øverste delen sys på. Og den legger man på denne måten her. Ligger cirka 1-1,5 cm unna, og så syr man den fast der. Og så etterpå bretter man den ned og syr enda en gang over sømmen. Det har så mye å si å få på lommer, så nå er det eneste som denne jakka mangler, trykknappene. Og de vet dere jo hvordan man setter på, fordi de satte vi jo på sammen. Så det skal jeg gjøre fra med toppen hele veien nedover. Og så skal jeg vise dere hvordan det ble når den er helt ferdig. Bare gjør sånn.